Jeg heter Jon Kirkebø Rosslund, og jeg er frilansmusiker og har en jobb i Signo Vivo, som ligger i Andebu. I jobben min i Signo jobber jeg med musikk. For mange så virker det kanskje litt rart med musikk og døve. Og sånn tenkte også jeg da jeg begynte. Men til min overraskelse så fant jeg fort ut at mange av beboerne hadde et sterkt forhold til musikk. De hadde musikk på full guffe på stereoanlegget på rommene, og de brukte Walkman med hodetelefonene plassert inntil mikrofonen på høreapparatet. Og mange døve, de har en eller annen form for hørselsrest. Og man kan ha minimalt med hørsel, men allikevel oppfatte intervaller eller toneforskjeller. Man er døv når man mister det frekvensområdet som talen befinner seg i. Ørene, de er liksom en kanal inn, men det finnes jo også andre kanaler, som den taktile, altså det å kjenne musikken på kroppen. Og det er klart at musikkopplevelsen, den blir muligens annerledes, men det betyr jo ikke at den er noe mindre verdifull for det. Og for meg så har det vært veldig viktig å ikke tenke døv eller hørende, men tenke mer forhold til, nytte av og glede av musikk, eller ikke. Og musikken blir jo ikke til inni ørene. Musikken blir til et eller annet fantastisk sted inni hjernen vår. Jeg er ikke utdannet musikkterapeut, men jeg bruker nok en del musikkterapeutiske teknikker, som for eksempel klinisk improvisasjon med imitasjon og turtaking, som jo er veldig viktig i all form for kommunikasjon. Det å ta tur og det å gi tur. Jeg prøver gjerne å ta tak i den andres uttrykk for å få til en samhandling og kommunikasjon på en måte som vi begge mestrer, da. Og hvor vi sammen skaper noe som oppleves som godt og verdifullt. Bye.
Vi var og spilte nå tidlig i høst oppe på et sted som heter Sømådalen. Et fantastisk sted hvor de arrangerte en kulturuke for døvblinde. Vi var ferdig med å spille, så kom en av de som med i gruppa, som heter Tine, kom bort til meg og spurte meg om ikke hun og jeg kunne spille noe sammen, for det hadde hun veldig lyst til. Jeg tok fram meg trommet, og Tine begynte å synge. Da handler det om det samspillet mellom henne og meg. Og mellom publikum og henne. Det er en kommunikasjon som og en musikkskaping som blir til der og da. Musikk er også språk. For noen så kan man gjennom musikk kommunisere og formidle der hvor man ellers kommer til kort i talespråk eller tegnspråk. Du, er vi ferdig? Ja. Etter en dag? Ferdig? Ja, det gjør vi. Så etterpå, nå skal vi komme tilbake hit. Ja. Nå skal vi spille med Maximus. Ja, i kveld. Ja, bra. Jeg vil synge en sang om Andøya. Familien hei. Jeg vil synge en sang om Andøya. I Maximus så lager vi stort sett all musikken vår selv. Sanger som basert på opplevelser vi har hatt, ting vi opptatt av, og
temaer som vi bruker mye tid til å snakke om. Det her for noe, sånn. Og alle i gruppa har også sin egen personlige sang som de kan identifisere seg med. Hva er dette for noe? En ørn? Fordi det betyr noe å ha sin egen sang. Når jeg sier at nå skal vi ta sangen til Knut, så skjer det noe med Knut. Det er en sang som tar for seg noe vedkommende er spesielt opptatt av, noe som betyr noe helt spesielt, eller rett og slett noe han eller hun vil lage en sang om. I dag, Svein Arne, så tenkte jeg på øvelsen, at vi må øve spesielt på Andøya. Det kan være temaer som går på følelser. Andre temaer har vært for eksempel familie. Det kan være vennskap. Sangen til Svein Arne, den som heter Andøya-sangen. Den lagde Svein Arne og jeg sammen i forbindelse med 50-årsdagen hans. For da var det sånn at han skulle ha en stor fest, og så skulle mor og far komme ned fra Andøya for å være med på festen. Og da lagde Svein Arne og jeg den sangen. Men reiser på tur, da? Når vi lager musikk og lager sangene, så gjør vi det på den måten at enten så sitter jeg og den som skal få lage sangen sin da, til seg, da sitter vi sammen, og så snakker vi om hva sangen skal handle om, og så noterer jeg ned da, og så lager jeg en melodi til det. Å skape noe, det er viktig. Det er meningsfullt. Og det kan være både når det skjer inni et lukka rom, eller om det er foran et stort publikum. Det kan være å skape noe der og da, eller å spille noe som man har skapt tidligere. Gjennom å musisere eller å spille sammen, så oppstår en eller annen sånn en felles forståelse. Og på mange måter så blir skillet mellom lærer og elev, det blir liksom viska ut på grunn av dette her. Vi opplever det sammen, og det kan være like fint for oss begge. Skyld på fredag skal vi reise til Oslo og spille mange mennesker. Og det unike da med denne felles forståelsen eller plattformen er at den er helt uavhengig av faktorer som kjønn og alder, sosiale skillelinjer og rase og så videre og så videre. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Når vi spiller så bruker vi et fargekodesystem hvor fargene fra forskjellige lyspærer viser hvilke akkorder vi skal spille. Og det styrer jeg med brytere på gulvet, og så må jeg bare huske på å ligge litt i forkant med å skifte, sånn at akkordene faller riktig på plass. Og jeg spiller også bass, og det er klart at bassen er viktig fordi den kjennes så godt taktilt. Og dessuten så kan jeg forandre en akkord ved å skifte basstone. På en C-dur-akkord så spiller de tonene C og E. Og hvis jeg spiller en A i bassen da, så blir det A-moll, og så videre. Og på den måten så får vi flere akkorder som vi kan bruke. Og bassforsterkeren, den står vendt mot trommeslageren, slik at han nærmest får bassen intravenøst. Og så er vi også avhengig av å sitte sånn at vi kan se hverandre, så vi sitter gjerne i en halv sirkel.
som gruppe så reiser vi jo også mye da. Og vi altså selve gruppefølelsen blir på en måte forsterket gjennom det å dra på tur sammen. Vi kjører, vi har egen bil med tilhenger, med utstyret vårt i. Vi overnatter sammen, vi bor sammen, og vi opplever masse ting som vi ikke ville opplevet hvis ikke vi hadde reist ut på disse spillejobbene. Og vi reiser, ja, det kan være for eksempel når vi nå sist reiste til Sømodalen, så er det noe med å ha det gøy sammen da, at vi er samlet inne i litt av campinghytte, alle sammen, og vi tuller og tøyser, og vi må hjelpe hverandre med alt mulig praktisk. Og alt dette her på en måte hører med, og er en del av totalopplevelsen ved det å spille og være med i Maximus, eller være med i denne musikkgruppa. Når vi er ute og spiller, så møter vi hele tiden nye mennesker, og må forholde oss til dem i ulike settinger. Og på denne måten så bidrar Maximus i stor grad til sosialisering. Det å tilhøre en gruppe, det er betydningsfullt og ikke selvsagt. I en musikkgruppe så er vi avhengig av hverandre for at det skal fungere. Det at vi framstår som en gruppe som har et navn og som spiller og skaper musikk sammen, det gjør det lettere å få denne gruppefølelsen. Og det handler om tilhørighet, om stolthet, men også om omsorg og empati og vennskap. Samspill tvinger også fram konsentrasjon. Og her har det skjedd virkelig en kjempeutvikling. Før så kunne vi spille kanskje bare et par låter eller et par sanger, og så orket vi ikke mer. Mens nå kan vi holde på å spille en hel konsert, og det går helt fint. Da er vi over på et kulturelt innslag, Orkester Maximus, ved musikalsk leder Jon Kirkebø Rosslø. Vi er altså Maximus, og vi kommer fra Andebu i Vestfold, og er en del av tilbudet til stiftelsen Signo. Jeg vil synge en sang om Andøya, hvor familien min bor. Jeg vil synge en sang om Andøya, det fineste stedet på jord. Det er hav og det er himmel, det er sol og det er regn, det er vind som gjør meg svimmel, det er Andøya. Det er hav og det er himmel, det er sol og det er regn, det er vind som gjør meg svimmel, det er Andøya. Jeg vil synge en sang om å dra på fisketur med båten som vi har. Jeg vil synge en sang om å dra på fisketur sammen med far. Vi har kaffe med på kanne, det kjennes bare godt. Vi drar opp store fisk fra vannet, det er Andøya. Vi har kaffe med på kanne, det kjennes bare godt. Vi drar opp store fisk fra vannet, det er Andøya. Og jeg vil synge en sang om havørna, der hun svever av sted. Jeg vil synge en sang om havørna, hun er utrolig.
Der hun stuper ned mot vannet og slår klørne i en fisk. Ei dronning gjennom lufta, det er Andøya. Ja, hun stuper ned mot vannet og slår klørne i en fisk. Ei dronning gjennom lufta, det er Andøya. Jeg vil synge en sang om Andøya, hvor familien min bor. Jeg vil synge en sang om Andøya, det fineste stedet på jord. Selvfølelse er også et veldig viktig element. Det er noe vi alle kjenner til. Det handler om å bli sett. Det handler om å kjenne at man mestrer noe, at man føler seg verdifull, at man får positive tilbakemeldinger. Positive tilbakemeldinger fra de andre i gruppa, fra familie, fra venner, fra folk i nærmiljøet, og sist, men ikke minst, fra publikum. Alt dette er med på å styrke selvfølelsen. Jeg har måttet rettferdiggjøre musikkundervisningen med at musikk bidrar til å styrke innlæring av matematikk, av norsk, lesing, skriving. Selve musikkopplevelsen og musikkgleden, det er grunn nok. Alt det andre, det er kjempeflott og fantastisk at musikken også bidrar til det. For det gjør det virkelig. Men man har liksom litt lett for å glemme selve musikkgleden og opplevelsen av det å spille sammen og skape musikk sammen. Den musikkgleden, det er grunn nok. Det er blitt kveld og jeg er trøtt, men jeg kjenner jeg er glad for alle mennesker jeg har møtt, som har smilt til meg i dag. God natt, nå vil jeg sove godt. God natt, og takke for alt som jeg har fått. Deg og deg og deg.